denne videobloggen fra www.skogholt.org. Jeg heter Pål Julius Skogholt og har vært på fylkesting denne veka. Landsdelsutvalget for Nord-Norge har vært et viktig organ for å samarbeide politisk mellom de tre nordnorske fylkene og Nord-Trøndelag siden 1974. Det er et organ som har sett felles utfordringer i Nord-Norge på dagsorden. Fiskeri, olje, forsvar. Men nå er vi i den situasjonen at det ser ut som at flertallet på fylkestinget i Troms har tenkt å melde Troms ut av dette landsdelssamarbeidet. Jeg synes det er ille fordi at jeg er opptatt av at vi skal ha et nordnorsk samarbeid. Fordi at jeg mener at det er viktig at de nordnorske fylkene samarbeider for at vi skal klare å få gjennomslag for viktige saker for oss i Oslo. Det gjelder nå når den nye langtidsplanen for forsvaret kommer, det gjelder nasjonal transportplan, det gjelder å få utbytte av den oljevirksomheten som dessverre ser ut som det kommer, og det er en hel rekke forskjellige saker der vi i Troms trenger allierte, der de i Finnmark trenger allierte, der de i Nordland trenger allierte, og der vi må være hverandre sine allierte. For alene så blir vi lilleputta. Men kanskje enda mer alvorlig i denne saken her er det at hvis Troms nå sprenger det nordnorske samarbeidet, hva skjer? Hva slags valg gjør de for eksempel i Nordland? Jeg skal ikke overdramatisere. Men over tid så kan det tenkes at dette fører til at Nordland orienterer seg sørover mot Trøndelag og mot Trondheim i stedet for at de orienterer seg mot Nord-Norge. Og det vil over tid kunne få ganske alvorlige konsekvenser, spesielt for Tromsø. For i Tromsø har vi en del landsdelsinstitusjoner som er avhengig av at hele landsdelen støtter opp under dem. Det er klart. UNN, sykehuset her i Tromsø, kan ikke opprettholde den spesialistkompetansen de har nå hvis pasientene i Nordland, hvis over tid sykehusene i Nordland skulle begynne å samarbeide sørover mot St. Olavs i Trondheim, i stedet for nordover mot UNN. Nå skjer ikke dette umiddelbart. Men hva med neste revisjon av helseregionene og sånt noe? Og det kommer et press fra Trøndelag, fra Nordland, om at vi vil samarbeide den veien i stedet for nordover. Da får vi problemer her. Og det samme gjelder på en rekke andre områder. Det gjelder universitetet, og det gjelder ikke minst det store og viktige kultursamarbeidet som er i Nordland. Alt dette settes nå i spill av et flertall på fylkestinget som består av Høyre, KrF, Arbeiderpartiet og Fremskrittspartiet. Og alt dette settes i spill uten at det finnes noe klar gevinst. Uten, i hvert fall ikke som jeg klarer å se, at det er noe plan for hvordan vi skal få et bedre nordnorsk samarbeid, som jo er det de sier. Men hvordan skal vi få et bedre nordnorsk samarbeid når vi bryter med de vi gjerne vil samarbeide med? Det går over min fatteevne. Men så er det jo ofte at jeg ikke forstår hva denne storkoalisjonen av Høyre, Arbeiderpartiet og KrF i fylkestinget i Troms egentlig er ute etter. Så har det selvsagt vært mange andre saker på fylkestinget også. Vi har diskutert hurtigbåter, og det kan heldigvis se ut som at vi slipper de nye, dårlige båtene som det så ut som vi skulle få. Og vi har diskutert rovdyr. Vi er enige om at nå må vi få rovdyrbestandene i Troms ned til det som faktisk er bestandsmålet, og ikke mye over, sånn at vi kan opprettholde et landbruk. Og alle de herene tingene er vi stort sett enige i. Men på en sak som går til djupt inn i min identitet som nordlending, som fra Nord-Norge,
Der setter vi ting i spill, uten noe klargevist. Og da spør jeg, er dette da bare et uttrykk for dårlig personkjemi, sånn som det spekuleres i media? For i så fall, så er det uklokt. Det er noe som burde ha vært løst. Og da trenger vi at folk i Troms sier ifra til de som styrer om at dere må gjøre sånn som SV mener. Vi må beholde det nordnorske samarbeidet.